Good morning, rise and shine. Nå skal vi pynte til jul. Det eneste er at dette har jeg tydelig glemt at jeg må gjøre. Jeg må ned i boden og hente juletreet. Dette er tidenes guttejobb å gå ned i boden og hente juletreet. Det er ikke heis engang fra helt ned i boden. Så jeg må bære det opp en trapp, og så er det heldigvis heis. Men det juletreet er så tungt. Nå fikk jeg knekken. Jeg tenkte liksom bare at noen kom til å hente julepynten for meg, og så skulle jeg bare stå og dille og pynte. Apropos guttejobb, har dere noen flere ting som dere tenker er guttejobb? For eksempel å gå med bosset er guttejobb. Klippe plenen er guttejobb. Måke snø er guttejobb. Det er liksom noen ting som bare er sånn obvious for meg, at jeg ikke skal gjøre i livet mitt. Jeg har liksom aldri måkt snø i hele mitt liv, tror jeg. Jeg kommer heller aldri til å gjøre det. Ok, nå høres det rar ut. Men det er bare til å gå ned og hente julepynten. Jeg har faktisk satt på julemusikk på TV-en. Kanskje jeg skal lage meg en kakao senere også. Jeg hører kun på julemusikk på YouTube, fordi at da får man liksom koselige videoer, og så er det litt sånn rolig piano-julemusikk. Cozy. Ok, jeg ser ingen julepynt. Nå er jeg nede i boden, og det er så mye ting her. Jeg kommer i hvert fall til å måtte gå opp og ned sånn tre ganger. Det var kanskje ikke så mye å klage på likevel, hvis det kun var en eske og tre. Det skal jeg klare. Hva er det du går med? Du går med julegenser, du også? Ja. Siden jeg pyntet til jul nå. Ja, jeg så det. Da har jeg hentet all julepynten, som dere ser bak meg. Det var ikke så mye. Jeg tror det bare var den ene pappeske og juletreet. Så jeg vet ikke hva jeg klagde for i sted. Jeg blir nesten flau av meg selv. Jeg har også tent litt lys. Cozy. Det er denne. Og dette er jo Voluspa sin Spiced Pumpkin Latte. Jeg skal tenne denne hele dagen, hele kvelden, sånn at den typ blir tom. Fordi at dette er høstduft. Og nå skal jeg gå over til juleduft. Så her har jeg en Merry Xmas t-skjorte. Her har vi julepysjen. Fra H&M forresten. Men fra i fjor. Men jeg tror de har den i år også. Planen er at juletreet skal stå der. Så jeg må flytte disse lysene. Der er jo litt ledninger for å se hva jeg gjør med det. Og så tror jeg at sofaen må enda mer bort. Men jeg tror dette er det beste stedet og det fineste stedet at det står i hjørnet her. Eller jeg tror egentlig ikke det er noen andre steder i leiligheten som det faktisk kan stå. Treet, det trenger så stor plass. Og se så trangt det blir her. Åh, men hvor skal jeg ha treet da? Og så blir jo bildene også helt skjev over sofaen. Så døm, hvor går det ikke? Jeg bestilte meg litt lunsj. Nudler as usual, men det er faktisk flere uker siden jeg har spist dette. Og jeg bare cravet det så sykt i dag. Ok, men jeg dør. Jeg har kun fått opp treet, og jeg synes det er så koselig allerede. Jeg synes faktisk at jeg har så mye fin julepynt. Jeg tror det meste av julepynten min er fra Zara Home, eller H&M Home, og Home & Cottage, og så julekulene er fra litt forskjellige steder. Der tror jeg også det er Zara Home, Mestergrønn, Home & Cottage. Disse tre fikk jeg til jul, de er fra Høyer. Så fine. De fikk jeg ikke brukt i fjor fordi at jeg fikk de til jul. Så noen av julekulene er fra Kremmerhus også, men jeg dropper de i år faktisk. Og så kjører jeg all white glitter og gull. Og jeg fikk jo også en PR-pakke fra Lagerhaus med disse julekulene. Jeg synes at de var sykt morsomme, så jeg skal prøve å plassere dem på treet. Altså, jeg elsker bare den diskokulen. Husker dere nettopp jeg viste julekulen fra Høya, som var den dyreste julekulen jeg hadde? Dette er den nå. Altså, det sinnet som jeg føler nå. Det kunne vært hvilket som helst julekule, utenom de. Altså, se så fin den er. Den er jo fra i fjor, og jeg håper bare at jeg får tak i den på nytt. Den er så fin, liksom. Jeg er ikke støvsuger engang. The show must go on. Siden at dette var sånn julekule nummer 4 som jeg skulle ta på treet. Nå har jeg litt mixed feelings, men jeg har så vidt begynt å pynte, så det er vel bare til å fortsette.
her, så er jeg ikke hjemme. Jeg har vært på hotell i natt. Meg og Emil har sovet på at revier, siden jeg hadde bursdag i går. Hadde egentlig tenkt å vlogge i går, men det gikk litt i ett. Det holder kameraet på å falle. Vi var nettopp på Soul Cake og kjøpte cookies og muffins og en kaffe. Hadde en så fin dag i går. Vi sto opp, vi så på en serie på Netflix som heter En helt vanlig familie. Virkelig anbefales. Den var så spennende. Vi så hele serien på type en dag. Og så gikk vi i bostadveien, gjorde litt æren, gikk hjem, pakket, gikk på hotellet. Jeg hadde litt jobb å gjøre, og så bestilte vi sushi og chillet. Så egentlig en ganske rolig bursdag. Men det var mandag, og jeg har gjort så mye de siste årene, så det var veldig deilig å ikke gjøre noe. I tillegg så skal jeg på 4 julebord til, tror jeg, nå i desember, så jeg trengte liksom ikke feire. De siste årene så har jeg egentlig feiret med venninne mine mens vi har julebord, fordi det er rett og slett ikke tid til både bursdag og julebord. Så nå er vi egentlig på vei for å sjekke ut. Emil drar tilbake til Bergen i morgen, så jeg er litt usikker på hva vi skal. Jeg tror kanskje vi skal på julemarkedet. Og så skal vi hjem, være sammen i kveld, og så drar han til Bergen i morgen, og jeg skal levere Ayla, fordi at jeg har ganske mye opplegg denne uken. Altså, jeg har aldri tenkt at det er noe galt å ha bursdag, og det er fortsatt ikke noe galt å ha bursdag. Men 27? Den kjenner jeg. Den kjenner jeg. Når man er i denne alderen, det er liksom annerledes når man var sånn 20, 21, 22. Men i denne alderen, alle er på så sykt forskjellige stadier i livet, og det er så lett å sammen ligner seg med andre. Altså, noen av venninene mine, de studerer fortsatt, noen har vanlig jobb, noen har flere barn, stort hus. Altså, jeg eier jo ikke en leilighet engang, men det skal være etter mine nyttårsforsett, det skal være å spare penger. Jeg har nettopp fylt opp bensinen min, det er jeg veldig fornøyd med at jeg har gjort det i år. Det gjorde jeg ikke i fjor, for å si det sånn. Vi gikk en morgentur i sted, og jeg tror det aldri har vært så kaldt i Oslo noen gang. Jeg har aldri vært i Oslo når det har vært så kaldt. Jeg tror den det er. Altså, er det minus 17? Jeg har forresten fått den nyeste iPhone-en, og jeg er ikke så fornøyd. Er det noen som har denne? Kamera er rart. Ja, nei, jeg vet ikke. Ok, det står at det er minus 10, men jeg føler at det er mye kaldere enn det. Fjeset mitt holder på å falle av i sted. Skal vi se her. Det skal faktisk være litt dårlig vær de neste dagene. Litt sånn snø og regn. Men da tror jeg at jeg bare må pakke samme tingene mine. Og så får vi komme oss hjem og var. Nå skal vi på julemarked. Gleder meg. Why you keeping me waiting? Why you keeping me waiting? Nå har jeg kommet hjem. Jeg har vært hjemme en liten stund. Vi var på julemarkedet, og det var så koselig. Det var litt kaldt og litt sånn dårlig vær, men vi fikk fortsatt testet fries fra Fries Brothers, tror jeg det heter, og sånn eple som jeg liker, med sånn sukker rundt, og hvit sjokolade rundt, og corn dog. Og den corn doggen, den var så god. Sist vi hadde det, så dro vi til, var det Storo senteret, og smakte på corn dog, og da synes jeg ikke det var så godt, men denne gangen var det sykt godt, så det må dere smake hvis dere skal på julemarkedet. Men nå har jeg egentlig gjort meg klar, fordi at jeg skal ta toget til mamma for å levere Ayla. Mamma har vært vekkreist, og nå skal jeg en del de neste dagene, så da vil jeg at Ayla skal være der i stedet for, siden hun ikke klarer å være alene hjemme fortsatt. Og så måtte jeg liksom ordne meg før jeg leverer Ayla, fordi at jeg skal rett på et komikershow etter jeg har gjort det, så jeg tar egentlig bare toget til Amar, tar toget tilbake igjen. Så nå skal jeg egentlig bare bestille meg en Bolt og komme meg på togstasjonen. Denne delen av videoen er i samarbeid med Personlig Almanak, som dere sikkert har hørt om før. Og først så vil jeg bare si at jeg har en rabattkode, og det er Jenny Hagen, og den gir dere 10% rabatt hos Personlig Almanak. Jeg skriver rabattkoden her på skjermen, og så er det også mer info og link nede i infoboksen. Dette er da en systemkalender, og denne er så genial, og det som er så fint med disse, det er at du kan skreddersy og designe din helt egen almanak etter dine ønsker og dine behov. Du velger størrelse, design, farger, tekst, temasider, start måned og så videre. Og siden det alltid er så mye som skjer før jul, så valgte jeg november som startmåned. Så nå har jeg den i november, desember og neste år. Den er bare helt genial til å skrive ned planer, lister. Altså, jeg er en listeperson. Jeg elsker å skrive lister og så huke av på listen min når jeg har gjort ting. Men nå tenkte jeg at jeg skulle sette meg ned og så planlegge uken og de tingene som jeg skal i dag.
Da skal jeg skrive ned dagen i dag. På personlig almanakk sin nettside så har de også veldig masse fint tilbehør til almanakken. De har pusher, penner, her er det enda mer fine farger. Jeg synes det er gøyere, og det ser finere ut hvis det er litt fargerikt inni boken min. Så her er det stickers. Jeg hadde jo bursdag tidligere i uken. Så da festet jeg en birthday. Og her er også flere stickers. Det gjør det bare litt gøyere, og jeg elsker jo å skrive lister og sånt. Notater, litt reiseklistermerker, men alt dette ser dere på nettsiden. Dagens to-do-list. Trene, det har jeg gjort. Redigere, sende og hente pakker. Jeg er nødt til å ta en ordentlig ryddings i leiligheten. Og jeg er så sent ute, men jeg har ikke bestilt eller kjøpt en eneste julegave. Og jul er om sånn to uker, eller julaften er om sånn to uker. I kveld så skal jeg på en førpremiere, heter det vel. Siste episode av The Crown. Jeg vet ikke om dere har sett det. Det er en serie på Netflix. Så vi skal se aller siste episode i operan. Jeg har aldri vært i operan. Gleder meg! Så her ser dere en annen uke som jeg hadde i november, da hadde jeg møte, gjøre det var utkast, ringe, skal spørre, sende faktura og redigere. Bestille fly, så hadde jeg en time, lage innhold, og så har jeg litt sånn søte stickers. Me time på kvelden, en handleliste, og her ser dere dagen i dag. Du kan velge designet på hvordan planleggeren skal se ut, og farger og så videre. Og dette synes jeg var så koselig, jeg valgte å ha en quote nederst på hver eneste side. Litt motiverende ord, det synes jeg faktisk var så koselig. Og bak oss så har du temasider, så jeg valgte å ha en oversikt over 2024. Målene for måneden, jeg tenker at jeg skal spare disse til neste år, siden da er jeg nok ekstra motivert til å nå målene mine. Og så takknemlighet, jeg har lyst til å begynne å skrive noe jeg er takknemlig for hver eneste morgen. Det går litt i perioder om jeg gjør det, men når jeg har denne boken, så blir det så sykt mye lettere. Og litt fargeleggingssider. Så fint. Og enda en oversikt over året. Verdenskart. Jeg har lyst til å markere de landene jeg har vært i. Og så har jeg bare lister fordi jeg elsker å skrive lister. Men dette bestemmer jo du som sagt helt selv hvordan du vil skreddersy boken din. Og her er forsiden min. Du kan velge et bilde selv også, men jeg tok en som allerede var på siden. Og nederst her står navnet mitt. Jeg elsker også denne permen som er utenpå. Så da så dere hvordan jeg har designet min systemkalender. Altså hvor fresht å starte 2024 med en sånn. En helt ny planlegger. Du kan planlegge dagene dine, du kan skrive nyttårsforsett, du kan lage notater. Perfekt hvis du for eksempel går på skole eller vil tracke treningen din. Denne boken kan brukes til så sinnssykt mye. Jeg er jo egentlig ganske vimsete, så for meg så er det faktisk lifehack å ha en sånn. Og så vil jeg bare minne om rabattkoden min som er Jenny Hagen. Så da er det bare til å sette i gang med dagens to-do-list. Da er jeg klar for premierefest! Jeg skal ha med en venninne, så det blir sykt koselig. Gleder meg! Da har jeg kommet hjem fra The Crown-eventet, og har innsett at nå må jeg faktisk se hele The Crown. Siste episode, den var så gøy, så da kan jeg tenke meg at hele serien også er dritspennende. Så da kan jeg krysse av her i planleggeren min at jeg har vært på The Crown, og alle tingene på listen er blitt gjort. Så vi snakkes i morgen. God morgen! Her sitter jeg i pysjen. Jeg har en liten slow julemorgen. Jeg var på julebord i går. Det var så gøy. Jeg må bare tipse. Hvis dere liker espresso martini, det er ikke alle som gjør det. Jeg er i utgangspunktet ikke så glad i det, men jeg har begynt å like det nå siste tiden. Ta vaniljemelk oppi espresso martini. Det var så godt. Og jeg kom egentlig inn her for å si at kameraet mitt, det har blitt ødelagt. Jeg mistet det i bakken mens jeg sto på en ride, så det flydde liksom av sted. Og så har linsen knust, og det har vært så utydelig og dårlig å filme. Men nå når jeg sitter her, så ser det liksom ikke så dårlig ut. Det ser ganske vanlig ut nå, men det har ikke vært sånn siste tiden. Og så har jeg også et backup-kamera som jeg har brukt deler av denne videoen, siden de første dagene etter er det knust linsen, så var det helt
kaputt, liksom. Men nå er dette også ødelagt. Det vil ikke slå seg på, og det er egentlig ikke så rart. Så jeg lurer på om jeg må kjøpe meg et nytt kamera, siden jeg har lyst til å ha et kamera så jeg kan vlogge. Men jeg har shoppet litt, så jeg tenkte at jeg kunne ha en liten unboxing. Jeg synes det er veldig gøy å se selv. Først så gikk jeg innom Jo Malone på Sten og Strøm, og der kjøpte jeg et, hvis dere så når jeg pyntet jul, så sa jeg at jeg hadde lyst til å kjøpe et juleduftlys. Og det finnes mange kjempegode juleduftlys, men jeg hadde lyst til å finne med deg for å kjøpe et som var litt dyrere. Dette kan jeg kanskje litt dyrere slaget for et duftlys. Oh my god, det lukter ned i posen. En av opplevelsene med å handle på Dunlop, det er liksom hvor sykt søtt de pakker det inn. Så da er det ut med det duftlyset som jeg viste når jeg pyntet til jul, og inn med dette. Oh my god, det lukter så godt. Dette er lukten Ginger Biscuit. De fikk en sykt få av disse lysene, så jeg er faktisk litt usikker på om det går an å få tak i. Jeg søkte meg hjelp på nettet, og da var de utsolgt overalt, og så så jeg at en hadde handlet det, og dagen etterpå så gikk jeg og kjøpte det jeg også, så jeg tror det er vanskelig å få tak i. Når man kjøper litt sånn dyre, veldig god duftlys, så vil jo man liksom ikke tenne de på. Man sparer det, det er pynt, men så så jeg en video der det var sånn, hva venter man på? Man har så kort liv. Holdt jeg på å si. Ikke sånn, men tiden går så fort. Og disse kjøpte jeg for en stund siden. Jeg viste de på Snap, men jeg kan vise de her også. Dette er Adidas sin Gazelle-modell. Synes de var så fine. Jeg kjøpte også Adidas Samba, de vanlige. Og så hadde jeg egentlig tenkt å kun beholde et par, men jeg tror jeg beholder begge. De andre Adidas-skoene mine er faktisk i Bergen, siden jeg bestilte de til Bergen. Av en eller annen grunn, jeg hadde feil adresse, tror jeg. Men jeg bruker sneakers hele tiden. Jeg elsker å gå med sneakers. Da har jeg i hvert fall noen å bytte mellom. Sara sin Ski Collection. Jeg står jo ikke på ski, eller jeg kan stå på ski. Jeg har ikke noe imot å stå på ski, men jeg elsker ikke å stå på ski. Jeg sto masse på ski når jeg var liten, og så gikk det sånn 10 år der jeg ikke sto, fordi jeg var for kul, ungdomsårene og så videre. Som jeg angrer veldig på, fordi jeg synes det var veldig gøy før. Men nå liker jeg bedre afterski. Eller bare være på fjellet i en hytte generelt. Jeg må liksom ikke stå på ski. Det er nesten sånn det tror jeg vil foretrukke og gå til en tur i stedet. Var litt annerledes enn jeg trodde. Greiene, de hadde en veldig fin svartjakke også, men jeg har en svartjakke. Hvorfor følte jeg det var litt sånn gå på månen stemning her med denne? Altså, unnskyld meg, den var så liten i størrelsen. Jeg tok M. Åh, puppene mine. De blir most. Veldig kul jakke, men åh, nå ble jeg litt sånn annoyed over at den var så liten. Bare ignorer at jeg er på pushpose. Man må tenke at jeg er på svartpose. Denne åpnet jeg i går, fordi jeg visste ikke om jeg skulle gå med på julebordet eller ikke. Siden det er en kjole som jeg kjøpte til julebord. Men det kan hende jeg går med på julebordet i Bergen heller som jeg skal på neste helg. Og det er en kjole fra House of CB. Jeg synes de har så masse fint. Det er litt vanskelig også å vise klær på kamera når jeg ikke skal prøve det. Men den ser hvertfall sånn ut. Det er en svart blonde kjole. Og så vil jeg egentlig også bare tipse om noen skjerf som de har på Sara. Fordi at jeg har kjøpt dette i alle fargene som finnes nå. Det er bare et helt vanlig skjerf, men jeg bruker det nesten hver dag nå i vinter. Og der er det et grått skjerf. Kjøpte det nettopp i svart. Og i beige. Og dette er jo sånn jeg kan ha neste år også. Her er en kjole fra Sara som jeg kjøpte. Det er vel en strikkekjole, vil jeg si. Jeg tenkte at den var så fin til for eksempel hverdags med en strampebukse og høye boots. Og en svart kåpe eller noe. Og altså, jeg har jo helt glemt å si hva jeg fikk av Emilie bursdagsgave, og vi skal til London! Så vi skal til London på nyttårsaften, og jeg gleder meg så mye. London er desidert en av mine favorittbyer. Jeg tror jeg har vært der 8 ganger. Men sist gang jeg var der, var i 2018. Så det begynner å bli noen år siden. Så hvis dere har noen London-tips, så er det bare til å sende meg en DM eller kommentere her. Og hvis dere har følt meg en stund, jeg fikk jo Stockholm-tur i fjor av Emil på nyttårsaften. Han er så snill. Men da lå jeg på hotellrommet hele Stockholm-turen med magevirus, så det var typ den verste nyttårsaften ever. Vi hadde planlagt så mye koselig. Vi hadde booket lunch, vi hadde booket middag, vi skulle på en rooftop og ta drinker og se på fyrverkeri. Så i år, altså bank i bordet for at vi er friske i år og at det blir en vellykket nyttårsaften. Og vi hadde ingen planer i år, så det passet egentlig perfekt at vi skal til London og hotellet. Det ser bare så forbannet fint ut, så jeg gleder meg. Så jeg skal ikke shoppe mer før jul nå, siden vi skal til London. Der har de jo så mye bra shopping. Jeg har shoppet litt mer på Sara som jeg ikke har vist nå. Det er en sånn svart pelskåpe. Men den er for liten, så jeg kjøpte en størrelse større. Her er den svarte pelskåpen. Så deilig og stor. Jeg skal bruke den på nyttårsaften, julaften, julebord. Og til slutt, jeg tror ikke det var mer nå. Kuleste buksen. Jeg har faktisk en obsession for sånne bukser. Dette er vel sånn treie bukser med sånn glitter på.
Jeg merker at her på kjøkkenet er min go-to-plass å snakke til kamera på vinteren, siden det er sånn det eneste stedet i leiligheten med litt ordentlig lys. Så sorry hvis dere blir lei av dette stedet. Men jeg tror jeg avslutter vloggen her. Jeg blir veldig glad hvis dere trykker tommel opp, abonnerer på kanalen min og gjerne legger igjen en kommentar. Jeg må bare si sorry for en veldig rotete vlogg, litt sånn all over the place for noen uker siden. Nå kameraet mitt ble ødelagt, og så mastet jeg minnekortet mitt. Men jeg håper dere likte den selv om. Så snakkes vi om ikke lenge. Ha det!